ta en liten oppsummering. Jeg driver da med skalamodellering av slipp av vekter med tanke på støy fra treningssenteret blant annet. Og forløpig da så er jeg laget med en olympisk stang med bumperplater, som man kaller dem. Og den veier 138 gram, og vekt skalerer som skalaen opphøyd i tredje. Sånn at dette skal tilsvare 140 kilo nesten da, i full skala. Og så er det fjærer. Den beste typen flytende gulv da, som flytende gulv er en måte å beskytte seg mot støy fra slipp av vekter og tralelyd i butikker og så videre. Og den metoden da som jeg tror er best, det, eller i hvert fall leverandørene sier det, det å bruke fjærer. Men du må ha et underlag under fjæra som er vibrasjonsisolerende, fordi fjæra i seg selv, den er som en streng, den er bare krøllet sammen. Så det er masse resonanser i den, hvor den transmitterer strukturlyd. Og det kan man høre hvis man setter fjæra inntil øret og slår på den, hvis du har en litt stor fjær. Så hører du at det synger i den, og det er lavt tap inn også. Og jeg bruker baderomsfliser med papir imellom. Og jeg finner ut at to lag utgjør omtrent, de her er 6 mm, så det blir 120 mm betong. De veier litt over en kilo. Og ja.